Gjengoppgjøret på Aker Brygge i 2006 ble et vendepunkt for politiets innsats mot gjengkriminalitet i Oslo. Medlemmer av B-gjengen løsnet flere skudd mot ledende skikkelser i Young Guns under Mela-festivalen på Rådhusplassen. Bare flaks hindret at uskyldige ble rammet av kuleregnet. Hendelsen resulterte i at myndighetene virkelig fikk øynene opp for gjengproblematikken, og politiet fikk ressurser til å gå hardt inn på gjengene Young Guns A-gjengen og den rivaliserende B-gjengen. Gjengprosjektet ble dannet, politiets hovedsatsning for bekjempelse av gjengkriminalitet, også kalt X-Ray. Har man jo drevet i snart, godt og vel 2 år, og jobbe opp mot de sentrale delene av gjengmiljøet, og det har jo gitt en gevinst, og en av gevinstene er at tidligere Young Guns nå er desimert til et fåtall personer. Til tross for økt innsats i politiet, en rekke sentrale gjengmedlemmer i fengsel og flere av B-gjengens ledende skikkelser nå tiltalt, er den organiserte kriminaliteten i Oslo fremdeles sterkt til stede. Dagbladet.no har fått tilgang til et hemmeligstemplet beredskapsdokument som skisserer hele hovedstadens gjengmiljø. Dokumentet er oppdatert 1. mai i år og navngir nærmere 200 personer som er knyttet til hovedstadens forskjellige gjenger. 158 personer er med navn og bilde listet opp under det politiet mener er hovedstadens 6 viktigste gjenger. B-gjengen, fraksjonen knyttet til B-gjengen, Young Guns, Furuset Bad Boys, Holmlia-gjengen og Grenlandsgutta. Ifølge politiet har medlemmer av Oslos gjenger stått bak tusenvis av kriminelle handlinger gjennom de siste årene. Dette er politiets oversikt over miljøene. B-gjengen opererer over hele byen og er nå hovedstadens største og mektigste kriminelle gjengmiljø. Rasoul-familien skal for retten, men andre sentrale familier står klare til å ta over driften i deres fravær. Av 67 personer betegner politiet 3 personer som ledere, 27 som sentrale personer i gjengen, 11 i tett relasjon og 26 personer i nettverk. Gjengmedlemmene er dømt for drap, drapsforsøk, kidnapping, ran, vold, trusler, narkotika, våpenbesittelse, hvitvasking, innbrudd og bedrageri. Deres hovedfiender er personer i det gamle Young Guns-miljøet. I 2004 ble en da 22 år gammel Young Guns-mann skutt og nesten drept på Sandaker i Oslo av det politiet mener var maskerte ledere fra B-gjengen. 22-åringen antas å ha vært det egentlige målet for attentatet, men det var mannen han gikk sammen med som døde av skuddsalvene. Nå, 4 år etter Sandaker-drapet, skal mannen som overlevde og de 2 eldre brødrene hans ikke bare ha sluttet fred med B-gjengen, men også ha en helt sentral rolle i kriminaliteten som knyttes til nettopp denne gruppa. Young Guns har også støtet en del sterke individer, og de er også da i og for seg i og med at de har måttet stå i konflikt med Young Guns når det blir skutt ut, holdt jeg på å si. Så greier de ikke det alene, og da må de søke fellesskap, og da har man altså greid å gå over til den andre såkalte tidligere motpart og bli akseptert der, og så søker man styrke. Det er jo det som er gjengmekanikken. Ifølge det hemmelige beredskapsdokumentet Dagbladet har fått tilgang på, omtales de 3 brødrene og 11 andre menn i alderen 23 til 37 år, mange av dem straffedømte, som en egen fraksjon i hovedstadens underverden. Gjengmedlemmene i fraksjonen er dømt for frihetsberøvelse, våpenbesittelse, drapsforsøk med våpen og vold. Deres hovedfiender er personer i det gamle Young Guns-miljøet. Penger er makt. Penger er signal på at du er vellykket. Og i disse miljøene her så har de en annen kultur enn det vi har, som ligger i bånd. Og det er ikke negativt å begå kriminelle handlinger, det er ikke negativt å lure noen, det er ikke negativt å bedra noen, men det er det å bli tatt som er liksom fiaskoen. Young Guns blir regnet som Oslos første kriminelle gjengmiljø, blir også omtalt som A-gjengen, men ligger nå med ryggen brukket ifølge politiet. Det gamle miljøet er redusert til et fåtall personer som alle er dømt en rekke ganger for alvorlige forhold. Disse beskrives som farlige. Gjengmedlemmene i Young Guns er dømt for våpenbesittelse, drapsforsøk, trusler, tortur, grov vold, ran og planlegging av ran pluss helleri. Deres hovedfiender er B-gjengen.
I Oslo finnes også mindre miljøer som opererer lokalt. Furuset Bad Boys har historisk sett hatt bindinger til B-gjengen og opererer lokalt på Furuset. De har også operert på egen hånd. Flere prosjekter er iverksatt for å løse opp det unge miljøet, og ifølge politiet og kilder i miljøet er det nå nærmest oppløst. Gjengmedlemmene i Furuset Bad Boys er dømt for narkotika, ran, vold med og uten våpen. Deres fiender er Young Guns-miljøet på grunn av bindingene til B-gjengen. Og da er gjengen et trygt tilholdssted når man er en del av konflikt. Man vil gjerne ikke stå alene på gata og så, kjøre en konflikt mot 10 stykker alene. Du må ha noe i ryggen, og dermed så lager man, la meg si, relativt gode gjengstrukturer, for at det blir altså en ryggdekning, sånn som jeg nevnte tidligere, når det alltid kjente gjengene. At det er en grunn til at de er i disse gjengene. Det er både gevinst og trygghet og oppbakning og ja. En løs gruppe med yngre gutter i alderen 17 til 20 år utgjør Grønlandsgutta som opererer lokalt på Grønland. 5 sentrale medlemmer utgjør kjernen i gjengen. Nettverket rundt gjengen skal bestå av 20 personer ifølge politiet. Som Grønlandsgutta er Holmlia-gjengen en dynamisk gruppe bestående av unge gutter fra 16 til 19 år. Stort sett har alle hjemhørende adresse på Holmlia i Oslo. Det er satt i gang flere tiltak for å løse opp denne gruppa. Holmlia-gjengen har hatt flere trefninger med Grønlandsgutta. Alle i en gitt situasjon, som er en del av en gjeng, kan være farlige, både for seg selv og de står overfor, og også tredjeperson. Altså, de har jo relativt grove forbrytelser på samvittigheten, en del av de aktørene her. Alt fra at de har skutt etter folk og truffet folk. De har skutt på offentlig sted, som de ikke gjerne kunne treffe en tredje person. Altså, de har begått handlinger som man normalt sett vil ikke vie seg for å gjøre. Men i disse gjengstrukturene så går man veldig langt.